Folk har alltid spekulert på hva stoffet er bygd opp av. En av ideene, en av de virkelig store ideene, kom fra en mann i Hellas, levde ca. 400 år før Kristus, som ble kalt for Demokrit. Het Demokrit. Han hadde fått den ideen at alle ting består av bitte små deler som ikke kan deles mer. Så det kom han frem til ved at han tenkte seg at han tok en ting, la oss si en stein, delte den i to, tok en av halvdelene, delte den i to, og fortsatte da med det her, så lenge han kunne, til slutt, så ville han da stå igjen med en eller to små deler, hver av dem, ingen av de to, kunne da deles mer. Og den lille delen som ikke da kunne deles mer, kalte han Demokrit for atomet. På gresk betyr atomos udelelig. Ser her nede, så kunne forskjellige stoffer bestå av forskjellige små deler, forskjellige atomer. De små delene her kunne bevege seg omkring, sånn at stoffet forandret seg. Det var mellomrom mellom atomene. Det var krefter, noen slags lim eller strenger imellom de her bittesmå partiklene. Det var Demokrit sin idé om atomet. Atomet, som alle ting måtte bestå av. Så man fylte helt ren logikk og begynte å dele dem opp i små biter. Men han levde jo i tid da folk hadde helt andre forestillinger. Den ideen som gjaldt da og kom til å gjelde også etter han Demokrit, var ideen om de fire elementene. Og de fire elementene man tenker på da, det er det vi ser her. Det er jord og vann og luft og ild. Alle ting var da satt sammen av forskjellige mengder av disse fire elementene. Et eksempel som ofte blir brukt i ettertid. Hvis man tar det da, og brenner det, så vil man stå igjen med aske, men også den røyken som kom ut av treet og varmen. Og asken er da jord, og røyken og varmen er da ild. Hvis man ser på noen trestykker som brenner, så kan man jo få inntrykk av at det er akkurat det som skjer. Det er ikke noen små deler her. Treet forsvinner. Det blir til noe annet. En av de som var tilhengere av denne teorien var en veldig kjent mann som heter Aristoteles. Han var vel en av de gløggeste folkene som har levd på jordkloden. Det var jo også grunnen til at kirka senere gjorde han og han Platon til ufeilbarlige. De kan ikke ha tatt feil i noe av det de sa. Og derfor kunne han altså da ikke ha tatt feil om det her.
Så Aristoteles sitt syn på hvordan verden bygd opp, det overtok kirka i Europa, og folk måtte holde seg til det, så kunne man jo da, akkurat som denne lille træbiten, bli brent på bålet, som en kjetter, men som ikke trodde på Gud eller kirka. Så ideen om atomet ble forkastet. Den viktigste grunnen var at folk ikke ville tro at det fantes mellomrom mellom atomene. Hvis man for eksempel ser på jern, så er det utenkelig at det går an å presse noe inn i mellom, inn i selve jernet. Du kan jo prøve det med en nål, det går jo ikke. Greit, sager du det i to, så, men da har du jo to jernstykker. Du kan jo fortsette å sage, det vil fortsatt være jern. Det vil ikke bli noe annet. Du kan brenne det. Du kan smelte det. Det holder fortsatt sammen. Så det er da vanlige folk kunne ikke tro at det var noe mellomrom mellom noen partikler i jern. Så ideen om de fire elementene var den som ble enerådende i Europa de neste 2000 årene. Så litt senere da, 32.000 år han var gått, så ventet atomene tilbake. For det visste seg nemlig at ideen om elementene var den som var feil. Så på 1800-tallet var han kommet frem til at alle stoff består av grunnstoffer, og de grunnstoffene er forskjellige fra hverandre, og man kan ikke dele dem opp i andre stoffer som er mindre enn dem. Den engelske naturvitenskapsmannen John Dalton, han hentet jo frem igjen ideen til han Demokrit om atomene, og påstod at den minste byggesteinen i alle grunnstoffene var atomer. De atomene var likedan i hele grunnstoffet, og det var bare en eneste type atomer i hvert av grunnstoffene. John Dalton er også kjent for at han slo fast at grunnstoffene koblet seg sammen med hverandre og lagde nye stoffer, sammensatte stoffer. Og at de sammensatte stoffene og grunnstoffene kunne reagere med hverandre i kjemiske reaksjoner og gi nye stoff. John Dalton er en av de store i kjemiens historie. Da. Med han John Dalton så kommer da ideen om atomene tilbake for fullt.